Det er det profetiske ord vi har delt denne uka. Første kvelden så hørte vi om menigheten i profetisk lys. Andre kvelden om tempelet i profetisk lys. Tredje kvelden om antikrist i profetisk lys. I går kveld var det om Israel i profetisk lys. Og i kveld så er det om Guds rike i profetisk lys. Lys. Skal vi be om at vi får lys? Far i himmelen, jeg takker deg at du er lysenes far, og du er mektig i kveld til å sende ditt lys og din sannhet, og til å opplyse oss, bygge oss opp på vår høyhellige tro, så vi blir sterke i deg og i din veldige kraft. Og du er mektig til å vekke oss her i kveld, så vi ikke sovner, Herre, men kan være våkne i en tid som denne og bli fylt av deg, du som fyller alt i alle. Jeg ber om at din hellige ånd skal ruge mektig over oss nå, slik at vi kan se at du er kongen som har makten i din hånd, og at du skal opprette ditt rike. La oss få se inn i hva dette innebærer for oss, for Israel, for folkene, ja, for en hel verden. Det ber jeg om i Jesu navn. Amen. Vi skal nå lese både fra profeten Jesaja og fra Johannes åpenbaring. Og vi slår først opp i profeten Jesaja, det andre kapittel, og leser der fra det første vers. Det ord som Jesaja, sønn av Amos, mottok i et syn om Juda og Jerusalem. Det skal skje i de siste dager. Da skal fjellet der Herrens hus står være grunnfestet på toppen av fjellene og høyt hevet over alle høyder, og alle hedningefolk skal strømme til det. Mange folkeslag skal gå av sted og si «Kom». La oss gå opp til Herrens berg, til Jakobs Guds hus, så han kan lære oss sine veier, og vi vandre på hans stier. For fra Sion skal lov utgå, og Herrens ord fra Jerusalem. Han skal dømme mellom hedningefolkene og skifte rett for mange folkeslag. De skal smi sine sverd om til hakker og sine spyd til vingårdskniver. Et folk skal ikke lenger løfte sverd mot et annet, og de skal ikke lenger lære å føre krig. Og så fra Bibelens siste bok, Johannes' åpenbaring, der tar vi med et avsnitt i det 20. kapittel, 7 første vers der. Og jeg så en engel stige ned fra himmelen med nøkkelen til avgrunnen og en stor lenke i sin hånd. Han grep dragen, den gamle slange som er djevelen og Satan, og bandt ham for 1000 år, og kastet ham i avgrunnen, lukket til og satte seil over ham, for at han ikke lenger skulle forføre folkeslagene, ikke før de 1000 år var til ende. Deretter skal han slippes løs en kort tid. Jeg så troner, og de satte seg på dem, og det ble gitt dem makt til å holde dom. Og jeg så deres sjeler som har blitt halshogd for Jesu vitnesbyrd skyld og for Guds ord skyld. Og de som ikke hadde tilbedt dyret eller dets bilde, og som ikke hadde tatt merke på sin panne eller hånd. Og de ble levende og hersket sammen med Kristus i 1000 år. Men de andre døde ble ikke levende før de 1000 år var gått. Dette er den første oppstandelse. Salig og hellig er den som har del i den første oppstandelse. Over dem har den annen død ingen makt. De skal være Guds og Kristi prester og regjere med ham i 1000 år. Og når de 1000 år er til ende, skal Satan løses fra sitt fengsel. Jeg tror på Jesus, og jeg bekjenner Jesu navn her i kveld. Han er en levende Herre og frelser.
Og fordi han lever, så skal han komme igjen, sier Bibelen. Han skal gjøre alle tiders comeback. Han var i verden, og han skal igjen komme tilbake til verden. Og dette vil innebære et veldig tidsskifte for denne verden, at Jesus kommer igjen. Nå er han jo legemlig fraværende. Det er ingen av oss som har sett Jesus ansikt til ansikt. Vi kan ha sett ham i et syn, vi kan ha sett ham i en drøm. Men ingen greier i denne kroppen å se Jesus sånn som han er. Det er komplett umulig. Vi må bli ham lik, skal vi kunne se ham sånn som han er. Så han er legemlig fraværende. Hans ånd er her, hans ånd er virksom iblant oss, men selv så har han satt seg ved Guds høyre hånd i himmelen. Så vi tror altså på en Herre og Frelser som vi ikke ser. Likevel tror vi. Men Jesu gjenkomst innebærer at han som nå er legemlig fraværende, han vil en dag bli legemlig nærværende. Han skal tilbake til det berget som han dro ifra. Han skal tilbake til Oljeberget. Når han dro ifra Oljeberget, så dro han alene fra denne verden. Men når han kommer tilbake til Oljeberget, så kommer han sammen med alle englene og alle de hellige. Forhåpentligvis så skal alle som er på bedehuset her i kveld være med i Jesu følge ned til Jerusalem. For før han kommer ned til Jerusalem, så skal han hente alle de hellige ved en bortrykkelse. Vi har hørt om det tidligere denne uka. Vi skal fremstilles alle sammen for Kristi domstol. Jordlivet vårt skal prøves, og vi skal feire lammets bryllup der hjemme i himmelen. Det er fremtidsbegivenheter for Guds folk. Men vi skal også være med ham ned til Jerusalem. Så du som aldri har vært i den byen før, du kommer en tur en dag. Det er bestilt allerede. Gud har bestemt det hele. Og derfor kommer Jesus til å si, se, vi drar ned til Jerusalem. Når han var her første gang, så sa han til disiplene, se, vi drar opp til Jerusalem. Men en dag så blir det annerledes. Da er vi med i skaren ned til det hellige land. Og det vil medføre store forandringer i denne verden, at Jesus igjen toger inn i denne byen. Han toget inn en dag på en eselfole, men ved sin gjenkomst så skal han toge inn på den hvite hesten. Og da skal jeg ri den dagen, jeg også. Jeg skal få være med i skaren, som jeg gjerne kaller The Holy Riders, de hellige rytterne. Og her er vi litt forskjellig kledd i kveld. Noen har hvit skjorte, og noen har rød skjorte. Og kvinnene har litt forskjellige kjoler på seg. Men den dagen, da vi rir inn i Jerusalem, så skal vi være hvitkledde alle sammen. Vi skal være sammen med Jesus i hvite klær. Og venner, det blir en mektig dag. For da skal Gud Fader, han skal anvise en trone for Jesus i Jerusalem. Han ble jo anvist en trone når han kom hjem til himmelen. Da sa Gud til ham, sett deg, sa han, ved min høyre hånd. Det er noe spesielt når du blir anvist en plass. Hvis du går på en sånn alminnelig kafeteria, så blir du ikke anvist plass. Da må du finne plassen selv. Men hvis du går på en flott restaurant, så er det gjerne sånn at kelneren, han anviser plassen for deg. Det er litt mer høytidelig. Det er litt mer flott. Og det var noe flott som skjedde på Kristi himmelfartsdag, da han ble anvist en himmelsk trone.
Det er noe flott som skal skje ved Jesu gjenkomst. Han skal bli anvist en jordisk trone. For det er nemlig et løfte i Bibelen som ikke er oppfylt. Og det er det løfte som engelen Gabriel kom med til jomfru Maria. Gud Herren skal gi ham hans far Davids trone. Og Davids trone er ikke noe trone der oppe, det er en trone her nede, og den skal Jesus få sitte på. Og det vil medføre store forandringer i denne verden. Og i Bibelens siste bok sier at da skal det ropes høyt i himmelen at kongedømmet over verden er tilfalt Herren og hans salvede. Da bryter en ny tidsalder inn. Da opprettes Guds rike synlig på denne jord. For da er kongen i dette riket synlig til stede. Kongen har jo vært her før, og når han var her før, så sa han Guds rike er kommet nær, sa han. Men når han kommer igjen, så kommer ikke bare Guds rike nær, men da blir Guds rike synlig opprettet. Og da kommer Jesus til å herske i enda sterkere grad enn han hersker i dag. For i dag så hersker Jesus bare over hjerter som tar imot ham. Men det kommer en dag da han skal herske fra pol og til pol. Og da skjønner vi det blir en dramatisk forandring i denne verden. Er vi klar over egentlig hvordan det står til med vår verden? Er vi opplyst om den okkupasjon som har funnet sted av fremmede makter? Det skjedde jo med Norge i 1940. Kom tyskerne 9. april og tok landet vårt, og landet Norge var okkupert av tyskerne i 5 år. Bibelen sier at den kloden vi bor på, Tellus, jorden, den er blitt okkupert. Det har kommet fiendtlige makter her, som egentlig ikke eier denne kloden, men som har tilranet seg makt på denne kloden. Det er en som heter Satan. Han kalles for denne verdens gud. Denne verdens fyrste, og han har en hel hær med seg som står på hans side. Det er fiendtlige okkupasjonsmakter. En som skjønte det jeg er inne på nå, det var Johannes, han som så disse synene ute på Patmos. Vet du hva han sier? Hele verden ligger i det onde, sier han. Han sier ikke at hele verden er av den onde. Nei, hele verden er av han som er god. Det er han som har skapt alle ting. Men det har skjedd et fall. Og derfor bruker han dette uttrykket. Det ligger i det onde. Hvis noe ligger, hva trenger det da? Det trenger oppreisning. Det trenger redning. Og jeg var blant de liggende, jeg også. Jeg lå i det onde, jeg lå i søla. Men venner, og jeg sier et prise Gud, han dro meg opp, så søla skvatt. Han satte meg fri. Jeg er unnsluppet av fuglefangerens snare. Ja, jeg sa jo i stad, jeg har samme navnet som han, Gordon fra England. Charles Gordon. Charles, vet du hva det betyr? Fri mann betyr navnet mitt. Og den dagen da Jesus frelste meg, så bar jeg navnet med rette. Jeg ble virkelig fri. Han dro meg opp av det dype dyn. Han satte mine føtter på en klippe. Men det Jesus gjorde med meg, det akter han faktisk å gjøre med hele skaperverket. Er du klar over, du som er her i kveld, at Gud er ikke bare opptatt av mennesker? Men han er også opptatt av miljøet. Er det noen som er miljøvennlig, så vil jeg påstå det er Gud.
Er det noen som opptatt med fuglene og plantene og alt som der ute, så det Gud. Og min Bibel forteller at Gud skal gjøre noe med alt sammen. Skaperverket der ute stønner og lengter. Hva lengter skaperverket der ute etter? At Guds barn skal åpenbares, står det i Romerbrevets 8. kapittel. Og det stønnet og det sukket skal oppfylles en dag. Og det nettopp den dagen da vi kommer med Jesus ned til Oljeberget. Når Kristus vårt liv åpenbares, da skal vi åpenbares med ham i herlighet. Og så kommer vi med Jesus til Jerusalem for at riket skal bli opprettet. Det jo dette vi har bedt om i bønnen. Komme ditt rike. Skje din vilje som i himmelen, så og på jorden. I Fader vår så ber vi ikke om å komme til himmelen, men der ber vi faktisk om at himmelen skal komme til jorden. Vi skal til himmelen også ved bortrykkelsen, men vi skal ikke bare være der oppe, venner, vi skal også være her nede. Av og til så får jeg spørsmål om det, hvor skal vi være? Og da sier jeg, vi skal være både her og der, sier jeg. For Guds rike, det vil bli ikke bare et himmelsk rike, men også et jordisk rike. Han skal ikke la verden seile sin egen sjø, Gud. Han verdens frelser. Han skal gjøre noe med denne verden han har skapt. Han skal gjenføde den. Var ikke det han gjorde med deg og meg også da? Han fødte oss på ny til et levende håp. Og Jesus sa det til disiplene sine i gjenfødelsen. Når menneskesønnen sitter på sin herlighetstrone, da skal dere sitte med meg på 12 troner, og så skal dere dømme Israels 12 stammer. Her har vi nettopp det jeg har vært inne på. Når han kommer igjen, så det for å bli anvist tronen i Jerusalem. Da skal du og jeg være med på troner, vi også. Jeg fint folk her i kveld, skjønner du. Du finere enn du aner. Jeg møter en hel del troner som syns det så dårlig stelt med dem. Og vet du hvorfor de sier at det så dårlig stelt med dem? De graver så mye inn i seg selv. Og til mer de graver inn i seg selv, til dårligere syns de det Men vi ikke bedt om i Bibelen å grave innover. Vi bedt om å grave oppover. Søke det som der oppe, der Kristus sitter ved Guds høyre hånd. Og da ser du hvor rik du i Gud. Du rikere enn du aner her i kveld. Du må få øynene opp, bror og søster. Du må si med Lina Sandell i kveld, «Å Jesus, åpne du mitt øye, så jeg kan se hvor rik jeg Og for å åpne øynene dine, så skal du få se det. Du tronarving. Det ikke bare hun Ingrid Alexandra som det, skjønner du. Men du tronarving. Han så troner, og de satte seg på dem, Johannes, ute på Patmos. Så det ikke bare Jesus som skal sitte på en trone, men du og jeg skal også få sitte på en trone. Han ga det løfte til en menighet, Jesus, at den som seirer, han skal sitte med meg på min trone, like som jeg også har seiret og satt meg med min far på hans trone. Det ikke noen nederlagsstemning i Guds ord. Det seierstemning. Det håp for Guds folk. Vi skal åpenbares slik at Guds rike kan bryte synlig igjennom. Hvem skal være med i dette Guds rike når det opprettes synlig på denne jord? Det har Bibelen en del å si om.
For det skal nemlig avgjøres i denne byen Jerusalem som Jesus kommer til. Du som har vært i Jerusalem, du vet det er mange høyder i den byen, og så er det mange daler i den byen. Og det finnes en dal i den byen som heter Josafats dal. Og der skal Jesus sette seg når han er kommet tilbake. Der skal hans herlighetstrone være. Og da skal han samle alle foran denne tronen. Alle som har overlevd den store trengsel. For når den har gått over jorden, så vil det være få mennesker igjen her nede. Det er mange som omkommer. Det er bare å lese Bibelens siste bok. Men de som blir igjen, de skal møte foran denne tronen. Og så setter Jesus seg, og så skiller han hedningefolkene. Og så stiller han noen på høyre side og andre på venstre side. Og så innkaller han vitner i rettssalen. Og vitnene han innkaller, de er hans minste brødre. Som det har skjedd noe med under trengselstiden. Det er Israel. Den gjenlevende rest av Israel som er blitt frelst under trengselstiden. Du skjønner at Jesu kjødelige brødre skal bli hans åndelige brødre. Det står i min Bibel at han skal ta ut steinhjertene deres, og så skal han gi dem nye hjerter, kjødhjerter. Han er mester i hjertetransplantasjon, skjønner du, og han skal gjøre det med sine egne landsmenn. Og dem er vitner, og så spør han disse som han har skilt foran tronen. Hva dere har gjort imot en av disse mine minste brødre, som jeg har kalt inn som vitner, det har dere gjort mot meg. Så jødene kommer til å bli en veldig prøvestein for folkene i endetiden. Og det har egentlig vært en prøvestein for hele menneskeheten i 4000 år. For 4000 år siden kom Gud til Abraham, og så sa han om dette folket, «Den som velsigner deg, vil jeg velsigne. Den som forbanner deg, vil jeg forbanne.» Og det ordet er ikke trukket tilbake, altså. Det ordet, det gjelder fremdeles. Derfor skal du akte på hvordan det har gått med disse som har forbannet jødene gjennom tidene. Det er flere imperier som har gjort det, de har gått til grunne. Og sånn blir det også i avslutningen, i de sene aftenstunder, når han innkaller til denne rettssalen i avgjørelsens dal, så vil jødene være en prøvestein. Og de på høyre side, det er de rettferdige som har gjort vel imot dem. Og gjerningene deres vitner om at det er i orden her inne. Når vi leser om denne rettssaken i Matteus 25, så må vi ikke ut ifra dette si du blir frelst ved gjerninger. Men når vi leser det, må vi forstå at gjerningene er med på å vitne om at det er et rett forhold i hjertet. Du blir bare frelst av tro. Men Bibelen taler om å bli rettferdiggjort, både av tro, men også av gjerninger. Rettferdiggjørelsen av tro, den gjelder overfor Gud. Rettferdiggjørelsen av gjerninger, den gjelder overfor mennesker. Det er en stadfestelse på at det er et rett forhold til Gud. Og sånn blir det i Josafats dal. Så de rettferdige, de kommer til å høre av kong Jesus, arv det rike som er berettere fra verdens grunnvoll blir lagt. Kom hit, min faders velsignede, skal han si. Den skal få komme til Jesus enda en gang. Har du kommet til han før, så skal du få komme igjen. Og det er det som skal skje med disse. Kom hit, og så skal de få lov til å toge inn i tusenårsriket, i sine naturlige legemer. Og de andre på venstre side,
De kommer til å høre av kongen, gå bort fra meg, dere forbannede i den evige ild. Ja, men er Jesus sånn da, sier du, at han sier at vi må gå bort? Ja, hvis ikke du har kommet her i tiden, så må du gå bort. Han innbyr alle til å komme. Men hvis vi ikke vil komme, så tvinger han oss ikke inn i Guds rike. Det er en frivillig sak, dette å komme inn i Guds rike. Så det er den frelste rest av Israel, og det er den frelste del av hedningefolkene som i sine naturlige legemer går rett inn i tusenårsriket som opprettes. Vi skal ikke gå inn i det rike i naturlige legemer. Vi skal gå inn i herliggjorte legemer. For det er to faser av dette riket som opprettes. Det er en himmelsk fase, men også en jordisk fase. Det er noen som skal herske i tusenårsriket, og det er noen som skal være i tusenårsriket. Og hvem er det som skal herske i dette riket sammen med Jesus? Jo, det leste jeg her fra åpenbaringsboka for dere. Det er de som har del i den første oppstandelse. Salig og hellig er dem, står det. De skal være Guds og Kristi prester. Altså, de skal stå i nærheten av Gud, og de skal herske med ham i tusen år. Det er veldige planer for oss, godt folk. Som tronarvinger, så skal vi være med og råde sammen med Jesus. Da var det ikke sånn opprinnelig også, da. Når han skapte Adam og Eva, så satte han ikke dem i hagen for å trelle, men for å herske egentlig. Etter hvert så trellet de på grunn av at synden fikk makt over dem. Men for Gud makten over oss, så blir vi ingen treller, men vi blir konger på jorden. Vi skal være underkongene til kongenes konge og herrenes herre. Han skal ta over styringen her nede. For disse okkupasjonsmaktene, som jeg nevnte, de onde makter, de skal i arresten. Han så det Johannes i et syn, hvordan selveste Lucifer, Satan selv, han blir ydmyket og fanget av en alminnelig engel og satt i avgrunnen. Vi hørte en annen kveld her om en som er i avgrunnen i dag. Det er Antikrist. Han skal stige opp ifra avgrunnens brønn i endens tid. Men når riket opprettes, så er det nye som kommer i arresten i avgrunnen. Det er de gudfientlige maktene. Så vi skjønner Jesu gjenkomst. Det innebærer et veldig tidsskifte, en enorm omveltning i denne verden. Og profeten, han sier det på denne måten, på Herrens vegne: jeg vil vende opp ned, opp ned, opp ned på det som er. Herren skal ta i bruk den makt han har. Han har nemlig all makt i himmel og på jord, men det kommer en dag da han skal ta i bruk denne sin store makt, og da kommer denne omveltningen. Så i Guds rike som opprettes, så blir det altså mennesker som både er i herliggjorte legemer, og som også er i naturlige legemer. Begge deler. Ja, men er det mulig da, sier du, side ved side med herlighet og naturlighet? Ja, det var i hvert fall mulig oppe på det hellige berg. For der var det tre personer som var i herlighet. Det var Jesus, det var Moses og Elias, og så var det tre personer, Peter, Jakob og Johannes, som var helt naturlige. Det var side ved side oppe på det hellige berg. Og det kommer til å være side ved side når Guds rike opprettes. Dette var Jesus også inne på i bergprekenen. Derfor er det viktig når vi leser Bibelen at vi grunner på det vi leser.
at vi skjønner det vi leser. Han sa til disiplene i bergprekenen, gled og fryd dere, sa han, for stor er deres lønn i himmelen. Men så sa han like før at salige er de saktmodige, for de skal arve jorden. Han snakket både om jorden og om himmelen i bergprekenen. Det er jo liksom kongens programtale, det. Han taler både om det der oppe og det som er her nede. Og det forteller meg noe viktig om Gud. Han har planer både med himmelen og med jorden. Norsk forkynnelse har ikke vært så flink på dette området. Vi har preka mest om himmelen, vi. Og vet du hvorfor vi har preka mest om himmelen her i Norge? For vi har, som dere sier her nede på Sørlandet, vi har snakket så mye om åkke. Det har vært åkke og åkke og åkke hele tiden. Og det står om åkke i Bibelen, men det står ikke bare om åkke. Det står også om Israel. Gud har ikke bare et himmelsk eiendomsfolk som skal bortrykkes og som skal opp, men Gud har også et jordisk eiendomsfolk som han vil samle i et land på jorden. Og det gjør han for folkenes øyne i dag. Han spredte det folket over hele verden, men i vår tid så samler han dem, så det kommer tusener av dem hvert eneste år til landet nede i Midtøsten. Det er jødenes hjemland som folk, men vårt hjemland, det er i himmelen. Og hvis ikke du skjønner denne planen Gud har med det der oppe og det her nede, så blir det bare lapskaus. Og det er all right med lapskaus, men hvis du spiser lapskaus hver dag, så tror jeg du blir ganske lei av det. Derfor vil jeg påstå her i kveld at det er ikke bare lapskaus i Bibelen, altså, men det er orden på sakene. Gud har en plan, både med det himmelske og det jordiske. Gud er himmelens Gud, men Gud er også jordens Gud. Derfor bryter det inn en kommende husholdning, sier Bibelen. Og det er noe interessant når du leser Bibelen. Det har vært ulike husholdninger gjennom tidene. Tenk om jeg kunne løfte opp taket på alle hjem her i Lyngdal og titte inn i alle hjem, da ville jeg se at husholdningene var litt forskjellige. Noen ordnet sitt hjem på den måten, og andre på den måten. Noen hadde middag ved det klokkeslettet, og andre hadde middag ved et annet klokkeslett. Man innordner seg på forskjellig måte. Gud har gjennom historien handlet på forskjellig måte. Er du klar over det? Gud har hele tiden vært den samme, men han har ikke alltid gjort det samme. Han har gjort forskjellige ting. Derfor snakker vi ofte om det gamle og det nye testamentet. Det er litt forskjell på de testamentene, er det ikke det da? Men det er ikke bare den todelingen i Bibelen. Jeg vil påstå at det er en sjudeling i Bibelen. Akkurat som det er sju dager i ei uke, så er det sju perioder i historien. Vi har jo det uttrykket her i Norge at hvis man har en litt vanskelig og krevende ektefelle, så sier man at han har visst sju dager i uka med henne, sier han. Han har sju dager i uka med henne. Altså, hele uka er utfordrende. Og hele historien er preget ifølge Bibelen av sju husholdninger. Den første, det er uskyldighetens husholdning. Den andre er samvittighetens husholdning. Den tredje er menneskestyrets husholdning. Den fjerde, løftets husholdning. Den femte, lovens husholdning. Den sjette, den er vi i nå, det er nådens husholdning. Og den sjuende, det er rikets husholdning. Så etter Guds timetabell, så er vi nå kommet til den nest siste dagen. Den siste dagen,
det er tusenårsriket. For en dag I Herrens øyne som tusen år, og tusen år som en dag. Derfor står den sjuende dagen etter Guds program tilbake. Det står en sabbatshvile tilbake for Guds folk, står det I Hebreerbrevet. Og I den sabbatshvilen som kommer over hele skaperverket, så skal Gud komme med en husholdning I tidenes fylde, står det I Efeserbrevet 1:10. Du vet at I tidens fylde så kom Jesus til verden. Men I tidenes fylde, når han oppretter Guds rike, så skal han samle alt til ett I Kristus, både det som I himmelen og det som på jorden. Og da blir det godt å være her, altså. Den beste tidsalder som verden har sett, den kommer gjennom tusenårsriket. Det var jo dette han Arthur Eriksson sang om I mange år. Det skal bli fred på vår jord I tusen år. Tenk, det skal bli slutt med krigsmaskiner, og så skal det isteden bli jordbruksredskaper. De skal smi våpen om til jordbruksredskaper. Det skal ikke være borgerkriger mer, det skal ikke være verdenskrig mer, men det skal være fred mellom nasjonene. Og freden, den skal forplante seg ut ifra fredens by, Jerusalem, så det blir fred til og med dyra imellom. Ulven skal bo sammen med lammet. Ulven spiser opp lam I våre dager. Men I tusenårsriket så skal ikke ulven eller andre dyr spise kjøtt, men de skal spise planter. Har du lest det I Bibelen? Sånn var det opprinnelig I Eden. De spiste planter. Det var kosten som dyra hadde opprinnelig, og sånn blir det når forbannelsen fjernet fra jorden. For du skjønner, når Guds barn åpenbares, så bringer det oppreisning for hele skaperverket. Det skal frigjøres, det nå underlagt forgjengelighetens trelldom, og det derfor det et stønn og et sukk der ute. Men en dag så frigjøres hele skaperverket. Tror du det blir herlig på jord da? Ja, det blir så herlig at det trærne skal klappe I hendene, står det. Jeg har ikke sett noen trær klappe ennå, jeg. For tiden ikke inne ennå, men det kommer. For Jesus, han kommer igjen. Og da skal trærne nyte godt av Golgata-verket. Jeg sa I stad, jeg frelst I kraft av Golgata. Jeg fylt I kraft av Golgata, men naturen skal frigjøres også I kraft av Golgata. For Jesus, han forlikte alle ting med seg. Ikke bare deg og meg med seg. Han forlikte alle ting med seg. Så forsoningsverket, det et virkelig omfattende verk. Det skal være så omfattende når riket bryter inn at det slutt med alle helsekøer. Det helsekø her på Sørland nå, det ikke det? Du blir ikke operert med en gang I disse dager. Og selv vi som troende, selv om vi tror aldri så sterkt, så må vi gå til tannlegen I denne tid. Betyr ikke det at du har vantro om du må gå til tannlegen? Men vi enda ikke kommet I den tid hvor Bibelen sier ingen innbygger skal si, jeg syk. Vi ikke der ennå. Vi ber for syke I denne tid, og vi opplever at disse tegn følger dem som tror. Det ser nå og da en guddommelig helbredelse, men ellers så må vi gå til legen vi troende også, og tannlegen med. Jeg møter en del troende som har problemer her. Jeg tror det noe gærent med dem, fordi at det liksom ikke I orden til kroppen. Den lagt under forgjengelighet. Den nyter ikke fullt ut av Golgata-verket. Derfor stunder vi som troende etter vårt barnekår, vårt legemes forløsning.
men vi opplever Guds inngrep i denne tid. Men i den kommende tid så skal vi ha herliggjorte legemer. Og i den kommende tid så skal ingen innbygger si, jeg er syk. Det skal bli rettferdighet her nede. Han skal skifte rettferdighet for de små i samfunnet, for de saktmodige. I våre dager så er det ofte sånn at dem som albuer seg fram, dem får mest i dag. Men sånn blir det ikke i tusenårsriket. Det er de saktmodige, står det. Det er de som setter sin vei i Herrens hånd. Det er de som skal få oppleve og få retten fra Herren. For han dømmer med rettferdighet. Og han skifter rett med rettvishet. Rettvishets kongestav er hans rikes kongestav. Han som sitter på tronen i Jerusalem. Så det blir veldige forandringer. Det blir en verdens gjenfødelse. I dag syns vi at folk er gamle hvis de blir 100 år. Men da er det en ung som dør 100 år gammel, og den synder som forbannes, sier profeten Jesaja. Så levealderen blir mye lengre i tusenårsriket. Det blir ikke noe spedbarnsdød i tusenårsriket, og mange kommer til å leve i hele tusenårsperioden. Den eldste vi leser om i Bibelen, det var Metusala. Han ble 969 år gammel. Men den rekorden kommer til å bli slått i tusenårsriket. Hvorfor det? Fordi det står i Guds ord at som treets dager er, så skal mitt folks dager være. Og et tre, det kan gjerne bli 1000 år. Man regner med at de trærne som er i Getsemane hage, er i hvert fall 1000 år gamle. Jeg skal si deg, det blir en utfoldelse av helse og sunnhet, og glede og fryd og rettferd og fred, som verden ikke har sett maken til. Det blir nemlig et nytt styre av denne verden. Det er en god broder jeg kjenner. Han er noen og 90. Han bor inne i Oslo nå. Vet du hva han pleide å si? Han pleide å si, det blir først greie på det når vi kommer med i regjeringa, sier han. Det blir nemlig et regjeringsskifte. Den kommende regjering blir i hvert fall ikke rødgrønn. Den kommende regjering blir ikke blå eller gul heller. Den kommende regjering, den blir en hvit regjering. En hvitkledd skare som skal herske sammen med Jesus. Da blir Guds styre opprettet på denne jord. Og kong David taler profetisk om det i salmen 2. Gud sier gjennom kong David, «Jeg har innsatt min konge på Sion, mitt hellige berg.» Sion, det var en av høydene i Jerusalem. Og derfra skal Jesus sitte og herske. Det skal bli en mye bedre verden enn den verden som vi har i dag. Hedningene skal ikke lenger ha den dominansen som de har i dag. Vi snakker om stormaktene i dag. Det er hedningenasjoner, det er Kina, det er USA, det er Russland. Det er stormaktene i dag. Alle det er hedningenasjoner. Men hedningefolkenes tider skal få sin ende. Og vet du hvorfor det får sin ende? Fordi Israels fangenskap ute blant folkene får sin ende. Og da kommer noe nytt og noe bedre med Jesus. Det styret som kommer, det kaller vi med et fremmedord for teokrati. I våre dager så er det så populært med demokrati. Hva betyr demokrati? Det betyr folkestyre. At folket styrer. Det prinsippet har vi her i Norge, at det er flertallet som bestemmer. Så det er dem som havner i regjering her i Norge som har flertallet på sin side gjerne.
Men når den nye tiden kommer, så kommer teokratiet. Du skjønner, demokratiet, om det er kanskje den beste styreform som mennesker har greid å skape, så er ikke det bra nok. Jeg vil komme med den påstand her i kveld. Demokratiet kommer til å kollapse snart over hele verden. Det kommer en sterk mann som er en diktator. Det blir diktatur over verden en kort periode. Det hørte vi her en kveld. I 3,5 år så får antikrist verdensmakt, og han er en diktator, han er en tyrann. Og det er jo slettes ikke noe god løsning. Derfor sier Gud så langt og ikke lenger. Han setter sluttstrek, og han lar Jesus med et åndepust ta en ende på denne diktatoren. Og så kommer den beste styreform som verden kan tenke seg. Det er teokratiet. Det er Guds styre. Og venner, det er det vi egentlig ber om hver gang i Fader vår. Vi ber om at Guds styre som råder i himmelen, det skal også få råde på jorden. Det er ikke noe problemer i himmelen i kveld. Alt er i orden der oppe. Det er ikke noe synd der oppe. Det er ikke noe urenhet der oppe. Der oppe så sier alle som er omkring tronen, hellig, hellig, hellig er Herren, herskarenes Gud. Men her nede så er det masse problemer, masse bekymringer og masse vanskeligheter. Men det kommer en som kan løse alle tiders floker. Han kommer med himmelens skyer, og han får makt og myndighet av Gud selv. Og da blir Israel den ledende nasjon på denne jord. Det var Guds plan når han skapte dette folket. Du skal være hode, ikke hale. Du skal være over og ikke under. Så akkurat som Jesus blir hode over alle ting, så blir Israel et hode for alle nasjoner på denne jord. Det blir det første blant folkene. Og vet du hva de skal være først i? Å bringe Guds ord ut. Fra Sion skal lov utgå, og Herrens ord fra Jerusalem. Så herligheten fra Gud, den skal bre seg over hele kloden og dekke hele jorden. Det skal få herlige ringvirkninger. Så det skal føre til at resten av menneskene skal søke Herren, så hele folkeslag skal vende seg til Gud i tusenårsriket. Og det skal bli populært å være jøde. Det er ikke så veldig populært å være jøde i verden i dag. De er til spott og spe for mange, men de skal være til pris og ry når denne nye tiden kommer. Og 10 hedninger skal gripe fatt i kappefliken til en jøde og si, vi vil gå med dere, for vi skjønner at Gud er med dere. Sånn vil det bli når tusenårsriket bryter inn. Det blir en gyllen tidsalder. Det blir den beste tidsalder som verden har sett. Og etter den så slipper Satan løs en kort stund, står det. For da vil Herren gjerne prøve menneskene som har hatt det så gyllent og godt i 1000 år. Hvordan er det egentlig med hjertene? Hvordan står det egentlig til i forholdet til meg? Han tillater en prøve. Vi må velge mellom han som er god og han som er ond. Og så kommer det også en dom etter 1000-årsriket ved den store hvite trone. Og da titter Herren etter i boka si, i livets bok. Og står du i den boka, så får du være med i fullendelsen. Og det er noe mer enn verdensgjenfødelsen. Det er verdensfullendelsen hvor alt blir nytt. For i 1000-årsriket vil det fremdeles finnes synd og død, men til slutt så er all forbannelse borte. For det er Gud alt i alle. Og det ser jeg frem til i hvert fall, at alt skal bli nytt. Jeg vil gjerne være i det nye Jerusalem, jeg. Sammen med Gud og lammet, i byen som er opplyst av Guds herlighet. Vil du være med der også? Da
Da må navnet ditt være i boka hos Herren, i livets bok. Amen. Herre, jeg takker deg for ordet ditt. Takk at det er levende, det er kraftig, det er skarpere enn noe tveget sverd. Det trenger igjennom. Og jeg ber om at det skal få trenge igjennom i våre liv her i kveld, og gjøre noe med den enkelte av oss. I Jesu navn. Amen.